Er det null? Er det 2-1 eller? Ja, det var kjøpt. 1-2. Hva faen er det? Ja, veldig bra. Var det 330 du sa? Jeg tipset 410 kroner. Det var... Ærlig? Dette kan bli dyrt. Jeg kan ikke bombe nå. Når du kan være lucky. Vær så snill og hit. Yes, velkommen til nok en video. Har tatt turen til sentrum. Er her med triksepappa. Og i dag så skal vi kjøre en challenge med en trikseball. De kan få 10 kroner per touch. Ja. Og så må de klare minst 10 touch, da er det 100 kroner i premie, og så er det opp til 100 touch da, som gir 1000 kroner. Det kan bli en god dag. Ja, hvis jeg regner riktig. Ja. Så ja, det blir spennende å se om noen klarer det. Ja. Ja, men de som skal være med på challengen, det de ikke vet er at vi har gjort noen greier med ballen. Jeg vet ikke om vi skal ha varmt eller kaldt vann, jeg. Jeg har ikke prøvd det her før, så jeg er veldig spent på om det kommer til å funke. Har du noe vann her da? Ja, det høres sånn ut. Jeg skal vi tatt det ned i lufta. Ja. Ok, vi prøver det her. Ja. Ja, det er litt vanskelig å trikse med nå. Ja, den er tyngre. Teorien er at det er enda mer vann der i ballen. Det vanskeligere blir å trikse. Der, ja. Der har vi den. Der har vi den. Ok, nå skal triksepappa her prøve å se om han klarer han 10, kanskje? Du kan se. 1, 2, 3. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, det er nydelig. Oi, oi, oi. Det får være. Det er solid. Jeg er meget imponert hvis noen klarer faktisk 10 stykker. Ja. Ok, da har vi første deltaker her. Hva heter du? Andreas. Andreas, har du triksrekord? Nei, ikke egentlig. Nei, hva tror du da? 10? Men disse 20 her, kanskje 10, ja. 10? Ja. Det er 10 kroner per touch. Har du favorittlag? Arsenal. Var det riktig? Det er greit. Det er greit. Ok, er du klar? Nei, ja, det var 7 da! Det må den bli lengre. 7 er bra. 7 er bra. 7? Ja, det er veldig bra. Ok, da har vi en ny deltaker her. Hva heter du? Matheus. Matheus, triksrekord? Jeg har ikke. Har ikke? Nei. Hver? 10, 20. Med disco her så blir det sikkert 5. Max. Max 5. Ja, favorittlag? Barcelona. Lewandowski. Ja, oi. Lewandowski. Da starter du når du er klar. Da er det 2. Ja. Ok, da har vi nok en deltaker her. Hva heter du? Christian. Christian. Triksrekord? Jeg vet ikke, rundt 50 nå. 50? Oi, oi, oi. Det her lover godt. Det er 10 kroner per touch. Ja. 100 touch er 1000 kroner. 10 touch er 100 kroner. Ja. Og så videre oppover. Greit. Favorittlag? Full. Polen? Ja. Ok, men det er klubblag? Nei, ja, ikke klubblag. Landslag. Hva heter de? Hva er Warszawa-laget da? Lech Poznan. Ja, Lech Poznan i Legia Warszawa. Legia Warszawa. Ok. Da kjører vi på. 1, 2, 3, 4, 5. 2, det var ikke så gærent det. Nei, jeg vet ikke. Det gikk jo ikke så bra den første runda. Tror du noen klarer å få premie her? Jeg tror noen skal klare å få minste premie i hvert fall. Ja, 100 kroner. Ja, det tror jeg. Satser på at en klarer 10 triks i løpet av dagen. Ellers så må jeg kanskje ikke være så streng. Kanskje de faktisk skal få 10 kroner per touch. Ja, kanskje. Ja. Faktisk. Ja, vi ser. Vi prøver å finne noen flere. Samuel. Samuel, ja. Har du triksrekord? Nei, jeg har ikke telt. Ikke telt? 10, 20, 50, 100? Kanskje rundt sånn 60. 60, ja, det er bra. Favorittlag? Barcelona. Barcelona, ja. Jeg har 2 Barcelona i dag. Oh no! Det er faktisk helt for at det feiler vært. Oi! Oh. Yes, da har vi en ny deltaker her. Hva heter du? Jakob. Jakob, har du triksrekord? Nei. Nei, favorittlag? Manchester United. Manchester United. Uff da! Men triksing, du får 10 kroner per touch. Men du må klare 10 touch, det er 100 kroner. Ja. Så er det 800 touch, det er 1000 kroner. Okay. Ja. Du prøver? Du skal få lov til å starte i holdeballen. Jeg klarer, Jakob. Kjør når du er klar. 1, 2, 3, 4, 5. Oh! Det er en av de bedre i dag. Ja. Ja. Da har vi enda en deltaker her. Hva heter du? Henrik. Henrik, triksrekord? Ja, rundt 70. 70, ja, det lover godt. Ja. Favorittlag? Liverpool. Liverpool, ja. Ja, det er bra. Da har jeg fornøyd til 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22,
Kom igjen! Oi, oi, oi! Helt bra! Det her var litt strek i regninga, men da er det premie. Jeg sa 10 kroner per touch. Åja. Hva blir det da? 400. 400 og... 10. 10. Ja. Her er telefonnummeret ditt. Tusen takk. Følg Triksepappa på YouTube og TikTok. Jeg vipsa 410 kroner. Herlig. Det her kan bli dyrt. Oi, tusen takk. Ok, ha en fin dag. Hei. Da har vi en ny deltaker, og det er endelig en jente som skal få prøve seg. Hva heter du? Emma. Emma, har du triksrekord? Tre. Tre? Ok. Men du skal få et forsøk. Yes. Favorittlag da? Ser du Manchester. Manchester. Hvilke Manchester? United. United da. Det er bare ett Manchester-lag. Yes. Ja. Men her har du ball. Du skal få lov til å starte i hånda. Ja. Kjør på når du er klar. Det er ikke fremme. Nei. Men, takk for utsatsen. Ja. Henrik, har du triksrekord? Nei, men jeg kan jo trikse en god stund. En god stund, så lenge du gidder. Ja. Ja. Favorittlag? AC Milan. Ja, det liker jeg. Vi skal til Italia. Det er Juventus her da, så det er nesten. Ja. Men du får ett forsøk. Ja. Du kan starte med ballen i hånda. Mhm. Mitt. Kjør på. Jakob, favorittlag? Junkeren. Ok, det er Tromsø-lag. Bode. Ja, nesten. IK Junkeren. Jeg har vært der. Triksrekord? Litt over 100. Litt over 100, ja. Ja. Du får prøve med den, da. Lykke til. Nei! Mats, triksrekord? 20. 20. Ja, det er en god start. Favorittlag? PSG. PSG, ja. Ja. Ja, det var ikke så god stemning her for det, men ett forsøk. Ja. Kjør på. Start på bakken, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oi, oi, oi. Bra! Nesten ny triksrekord med vanner. Da er det premie da. Da må jeg frem med vipsen igjen. Yes. Gratulerer. Takk. Da er det 150 kroner til Matt. Ærlig. Det er bra. Nydelig! Har du skjønt det? Vi har jo litt penger i banken fortsatt, så vi får se. Men, gå inn og kjøp en trikseball. Da kan vi dele ut mer. Yes, da har vi fått en ny deltaker her til Trikser Challenge. Hva heter du? Mikael. Mikael. Har du trikset i går? Ikke så mye. Ikke så mye. Det er sånn 20, kanskje 10. 20, 10. Ja, ja. Men du skal få et forsøk med den ballen her. Og så er det 10 kroner per touch. Du må klare 10 touch, så er det 100 kroner. Og så er det oppover da. Så du kan vinne 1000 kroner. Ok, ja. Men favorittlag, har du det? Chelsea. Chelsea, ja. Det kan jeg like. Kjør på. Oh! Det er premie, det! Ny premie! Ja, jeg blir blakk her i dag, altså. Hva var oppi? 14. Det er 140 kroner. Ja, tusen takk. Sånn. 140 kroner til Mikael. Tusen hjertelig. Gratulerer. Ha en fin dag. Takk, like så. Ok, da står jeg med en gjeng. Hvor er dere fra? Er dere fra Oslo? Lillestrøm, ja, på langtur. Ja. Har dere triksrekord? Ja. Hvor mange? 330 eller noe. Oi, oi, oi. Oi, slutt da, kønn! Legg sverger! Legg sverger! Ja, 5 eller 6. 5 eller 6. Nei, det blir for 10 da. For 10, ja. Ok. Men det er 10 kroner per touch. 10 kroner. Opp til 1000 kroner. Og så må dere klare 10 for å få premie. Så får dere ett forsøk hver. Er dere klar for det? Hva heter du? Ibrahim. Ibrahim? Ja. Favorittlag? City. Her har vi en City. Er det bra lag? Nei, det er bra lag, men det er ikke rett lag. Er det 2 eller noe? Ja, bare kjøtt. 1, 2, hva faen? Nei, det var 2. Ja, veldig bra. Var det 330 du sa? Så har vi neste mann her. Hva heter du? Eirik. Se på hva han er. Han bor ikke opp noen gang. Liverpool. Ja, det er bra. Er du fornøyd? Det er tommel opp. Nei, Eirik. Her er maten din. Nei, ikke hele, hele. Ikke hele, nei. Nei, det er jævla tom, hva skal du vete? Jævla tom. 1, 2, 3. Ok, det var 3 sekunder. Kan du rumere deg, Eirik? Han trodde jeg var klar for det der, eller? Han hadde en i sted som klarte 41. Da har vi siste mann her. Jonas. Ja. Triksekorden din var 10.
Ja, det blir vel fort det. Ja, favorittlag? Liverpool. Yes. Ja, veldig fornøyd med Liverpool her. Du skal få lov til å starte her oppe, du. Her oppe? Ja. Arsenal til Glory da. Ja, bare kjør på. Ok. Oj oj oj. Nej, men bra jobbat gutter. Vill du vara med på en sån sista eller? Ja, ja, vi gör det snabbt för han. Ja. You are so beautiful to me. Ja, grejt. Var det nästa? Är det? Gimme, gimme, gimme a man after me. Ja, bra. Jeg kan ikke bombe nå. Jeg kan ikke bombe nå. Når du faen er lucky. Vær så snill og hit. Å, fy faen. Det er ikke god for det går. Kjør på. Åh, bra treff. Yes, jeg tror vi gir oss med det. Det var jo noen som klarte det. Det var noen. Det ble noen premier. Flere enn jeg trodde, faktisk. Ja. Så hvis dere liker sånn type video, gi videoen en like. Abonner hvis dere er nye. Og så ses vi bare i neste.